Og velkommen til dagens luke i julekalenderen. Er det ikke fantastisk utsikt her i Bodøsjøen? Nå står jeg her på Friluftsmuseet, som kranser rundt Jektefartsmuseet. Og det er mange bygninger som skal fortelle noe om hvordan det var å leve som fiskerbonde i nord i gamle dager. Og spørsmålet i dagens luke, det er hvor mange bygninger er det i Bodøsjøen Friluftsmuseum? Og premien, det er en omvisning på det området her for 5 personer. Lykke til!